En hest? Ja, det er virkelig en hest. Et sjelden syn i våre dagers motoriserte verden. Enda sjeldnere er det å møte en hovslager, for dette tradisjonsrike yrket er i likhet med hesten i ferd med å forsvinne. Og Anker Ruud i Kristiansand er en av de siste på Skansen. Til og med forlater han nå yrket for å nyte sitt otium. Brona er den siste hesten Ruud skal sko. Det første Ruud gjør her på gårdstunet når han får en kunde, er å rive av de gamle skoene og beskjære hovene. Til arbeidet bruker han først en brekktang, siden bruker han nitkniv og klubbe. Beskjæringen er kanskje den aller viktigste del av hovslageryrket. Derfor ser Ruud nøye på hestens benstilling før han går i gang med beskjæringen, eller avvirkningen, som det også heter. Det er ikke bare hestens egen tyngde som belaster ledd, sener og hover, men også vekten av plauen eller det lasset den trekker. Blir derfor avvirkningen uriktig gjort, kan en ellers utmerket arbeidshest bli ødelagt for bestandig. Det finnes mange slags hestesko, sko til ethvert formål å føre. Sommer- og vintersko, travsko og sygebeslag for eksempel. Dessuten er det forskjell på høyre og venstre, og på fram- og baksko. Ruud skal smi et par slettsko. Det er sko uten haker og grev. Ved utsmiing av hestesko brukes jern av forskjellig dimensjon, avhengig av det formålet hesten skal brukes til. Lengden på jernstangen er avhengig av den størrelsen skoene skal ha. Normalt er lengden fra 10 til 14 tommer. Når jernet er varmet opp, tar smiinga til. Med rismeislen strekkes jernet ut til passelig tykkelse, og skogrenen bukkes. Med yngstesønnen som oppslager, laves sømris. Og med sømdoren påsettes sømhullene. Så inn i essa med skoen for å gløde den andre enden. Ruud arbeider hele tida med to og to sko, mens han smir den første, godgjør den andre seg i essa. Dette er en sko som alt er halvferdig, og Ruud smir den nå ferdig. Og de samme operasjonene gjentar seg. Først strekkes den ut. Skogrenen bukkes tilsvarende første del av skoen. Og sømris og sømhull settes på.
Et par vanlige arbeidssko har grev og haker. Her skal grevet settes på. Skoen oppvarmes i tåpartiet. Først bare såpass at festet til grevet kan laves. Og selve grevet, den vesle stålklumpen, festes så vidt til tåen. Så gløder skoen igjen, og denne gangen helt til jernet brenner, eller med andre ord til nesten smeltevarme, for grevet skal sveises på. Oppheringen er ferdig, sveiser så Rud grevet fast til skoen ved å slå det til med rismeiselen. Dette er en sommersko han holder på med. På vinterskoen er grevet og hakene høyere og skarpere. Til slutt må hele skoen oppvarmes for å passes til enten til høyre eller venstre sko, fram eller baksko. Høyre skoen har større avrunding til høyre og venstre skoen til venstre. Framskoen er mindre og lettere enn bakskoen. Og Rud arbeider med skoen på ambolten, helt til den er blitt slik den skal. Før skoen kan slås på, må den passes til hoven. Rud har varmet opp skoen igjen og svir den til på hoven. En skulle tro at hesten ville føle smerte ved denne behandlingen, men sannheten er at utføres prosessen med kyndig hånd, så merker Brona ingenting. I det hele tatt så elsker hesten å bli skutt, og mellom Rud og hestene er forholdet så hjertelig at det hendte den gang det enda var hest i Kristiansand, at når eierne savnet hestene sine, så fant de dem igjen hos Rud. De hadde ruslet opp til ham på egen hånd. Med 8 sømmer, 4 på hver side, slår skoen nå på plass. Sømmen er det eneste Rud ikke smir selv. De har vært fabrikklavd de siste 100 årene. Ja, her gjelder at de ikke får lyse noen inn.
For å gi hoven den siste finpuss, settes hestefoten på en liten bukk, slik at hovslageren kan komme lettere til med arbeidet. Så neier han sømmene. Og til slutt skjærer og filer han vekk det av hoven som stikker utenfor skoen. Så kan brona forlade hovslageren, fin og nyskodd. Ankerud har skodd sin siste hest.